Da er folket tilbake, stort sett. jeg nevnte det. Jeg har jo troen, da. Er det noen som klarer å relatere til hva jeg prater om? Dette, man prater om troen, liksom. Men hva mener du? Jeg husker jeg satt ute utenfor et annet sted enn der vi bor nå. Jeg bor jo i Aurskog. Jeg har ikke sagt det, men jeg er jo gift, har tre unger. nok om det. Men da bodde vi et annet sted enn i Aurskog. Bodde på en bondegård. Vi leide et sånn gammelt hus, kårbolig, på en bondegård. Mens de to første var ganske små. Og så sitter jeg ute og drikker kaffe, sola skinner, og så kommer det en bil. For dette var en sånn stikkvei hvor denne bondegården lå, så en femmed bil, de kjører bort da til der jeg sitter ute. Og så kommer det to stykker ut med en sånn veske, og så får jeg en mistanke om at de da er fra en spesifikk, hva kaller man det, retning, Jehovas vitne, tenker jeg da. De ser sånn ut da. Men det er helt greit. Men når de da kommer, det har jeg gjort bestandig gjennom hele 90-tallet, fra 1989. Jeg har alltid ønsket å høre, hva godt bringer dere meg? Få høre på budskapet deres. Og hvis jeg møter noen mormoner, så la jeg de preke. Kom igjen, la meg få høre hva dere har å si. Få høre, hva godt bringer dere meg fra himmelenes Gud? Jeg sier ikke på en sånn sarkastisk måte, men jeg ønsker, ja, sett deg ned, her er kaffe, vær så god, sola skinner, og liksom, få høre hva dere har å si. Og det er de ikke vant til, vet du. For jeg vet jo hvordan det er jo sånn kristne også blir behandlet, ikke sant? At man, ja, prakker dette på oss. Nei, jeg er interessert i å høre hva de har å si. Så de legger ut da om, ja, de også snakker om Guds rike, ikke sant? Men de mener noe annet. De snakker om noen 144.000, de har noen blader, ikke sant? Og jeg bare lar dem prate, så etter 10-12 minutter så har de ikke noe mer å si. Ferdig, ikke sant? Og så sier jeg da, for de har den samme Bibelen som oss, skjønner du? Det er bare at de har en annen bok som forklarer dem hvordan de skal lese Bibelen, som er like viktig, for så vidt. Men jeg spør, har dere i deres Bibel noe som heter 1. Korinterbrev kapittel 15, sier jeg? Ja, vi har jo det. Vi ser på hverandre, ikke sant? Også, kan ikke bare, det var interessant i lyset av det som dere har sagt nå, at dere kan lese det for meg. Ikke sant? Jeg elsker ikke å henge folk, men jeg liker det litt også. Men jeg skal ikke si at jeg elsker det, men det er liksom, og de finner fram 1. Korinterbrev kapittel 15 da. Og det er det som står her. For nå kommer jeg, og det er her jeg kommer til å være resten av den dagen her, i det som står her. For hva er troen? Troen på hva? Troen på hva? For jeg skal rett og slett definere kjernen av troen. For hør nå. Nå er jeg bare ærlig med deg. Jeg tror at Bibelen er Guds ord. Men det er ikke et kriterium at du tror det for å bli frelst. Jeg er så sjokk kanskje for noen å høre at jeg sier det. Jeg tror på jomfrufødselen. Men det er ikke et kriterium at du tror på jomfrufødselen for å bli frelst. Men det er et ufravikelig krav om å tro noe helt spesifikt. Og det er det som blir. Og så sier jeg konsekvensen av at du tror dette spesifikt, det gjør at du må dra med deg alt dette andre. Men inngangsporten er det som står her. Så la oss bare høre hva Paulus sier. For her, 1. Korinterbrev, du vet at i våre bibler så er det, bare for å si det her først, når vi snakker om at Paulus sier, jeg har bevart troen. Ok, det er et angrep på troen. Det er noe du aktivt gjør for å beholde troen eller verne om troen, ikke sant? Så angrepene på troen er fra alle mulige sider. Gjennom historien har det vært forskjellige typer angrep. I den første kristne tid så var hovedangrepet fra jødene, som var bibeltro. Ikke sant? Så var det romermakta som tok over angrepet. Så fikk du mye forfølgelse fra kirken selv,
spanske inkvisisjon og katolske kirke, og ikke bare katolske, men også de reformerte kirke. Selv i Norge ble det brent folk på bål etter reformasjonen. Bare så, jeg sa. Så har du hatt andre angrep på troen og på det de kristne står i. Og det som er vår, det som er kampen i dag. Hvis du tar, hva er det største frafall i forhold til troen i dag, blant kristne i den vestlige verden, vil jeg si da, så er det den ateistiske ideologien og det, hva skal jeg si, postmoderne, relativistiske verdenssynet. Du har din sannhet, og jeg har min sannhet. Så hvis du spør en politiker i dag, hva er en kvinne, så vil de svare, det kan jeg ikke svare på, for jeg er ikke biolog. Hvis du spør meg da, ut fra den settingen, Arild, hva er 2 pluss 2? Det kan jeg dessverre ikke svare på, for jeg er ikke matematiker. Det er like galskap, forstår du? Så den største faren vi har i samfunnet i dag, det er de da som hevder å ha funnet sannheten. De som står for noe. De er per definisjon i utgangspunktet intolerante. Og det er det verste vi har i vårt samfunn. Forstår du problematikken? Tidsånden i dag. Og den er ganske mye mer markant i dag enn noen gang i historien. Så det er litt det når vi snakker her om at jeg har bevart troen, så er det litt den kampen jeg kommer til å si noe om. Og så ser jeg på aldersgruppen her, at vi, de fleste av oss, jeg sier oss, har jo levd forbi vår første ungdom. Noen av dere er der fortsatt, men de fleste av oss er jo ikke 16 år lenger. Men de som virkelig får kjørt seg i det jeg prater om nå, det er de som i dag er 15, 16, 17, 18, som går på ungdomsskolen, videregående, høyskoler, de får virkelig kjørt seg på det her. Så derfor er det på en måte noe med å si noe rundt dette som gjør at, det er derfor jeg filmer dette da. Forhåpentligvis så kan det ja, være til hjelp for noen. Noen andre enn oss som er her også. Men for meg så er dette også veldig trostyrkende for meg, det jeg skal dele da. Ja, men det skjønner du etter hvert her. Men, nå må jeg lese tekst da. Dessuten, søsken, kunngjør jeg for dere. Det evangelium som jeg forkynte for dere, for nå får jeg disse to til å lese dette, ikke sant? De leser dette. Dessuten, søsken, kunngjør jeg for dere. Det evangelium som jeg forkynte for dere, legg merke til det, og som dere står fast i, holder fast ved. For en ting er at han holder oss. Vi er i hans hånd, men jeg også holder fast. Jeg også spiller på lag med det Gud vil, og holder fast på noe her. Det er et samspill, som jeg ikke blir ledet bort fra. Ikke sant? Ved dette, hva da? Ved evangeliet som du står fast i, ved det blir du frelst. Hvis du holder fast på det ordet jeg forkynte for dere. Legg meg til det. Bevar troen, holde fast på. Det er noe uttrykk Paulus her sier. Hvis dere da ikke forgjeve seg kommet til tro, er det mulig å falle ut av dette? Jeg må være tro mot hva Bibelen sier. Men jeg ser at Paulus i Galaterbrevet, dere er falt ut av nåden. Dere som vil bli rettferdiggjort ved loven. Så, de har litt skibbrud på troen. Demas forlot meg, han fikk kjærlighet i den nåværende verden. Så jeg ser på en måte i Bibelen her at det absolutt er mulig å hoppe ut av den hånda du er i nå. Hvis du vil ikke være der, du hopper ut av den, du går vekk fra den, hvis du skjønner. Selv om det ikke er Guds plan eller vilje selvfølgelig for noen menneske. Men her, jeg skal ikke, ja. Så det, i hvert fall hvis du leser det her, hvis dere holder fast på det ordet jeg har forkynt for dere. Nå går jeg litt dypere enn jeg hadde tenkt da. For at dette er bare hva disse leser da, for meg, ikke sant? Og så kommer det vers 3, og dette er veldig viktig. For først av alt overgav jeg til dere det som jeg tok imot. At Kristus døde for våre synder etter skriftene, og at han ble begravd, og at han stod opp igjen på den tredje dag etter skriftene, og at han ble sett av Kefas, og så av de 12. Deretter ble han sett av mer enn 500 brødre på en gang. Så fortsetter Paulus å fortelle om at han åpenbart seg for meg. Og disse 500 brødrene, de lever fortsatt, de lever i Jerusalem, dra og besøk dem. Og så det jeg nevnte her, at det er forskjellige, nå snakker jeg om flere, la meg gjøre ferdig det med Jehovas vitne først da, så er jeg ferdig med den. Paulus sier da videre vers 11, så enten det er noe av jeg eller de andre, slik forkynner vi, og slik kom dere til tro. Hva er det de forkynte? Det første du gir,
oppstandelsen fra de døde. Troen på oppstandelsen fra de døde. Dette kom for meg som en åpenbaring i 1991. Jeg kommer straks tilbake, nå henger det to løse tråder her, men bare, når jeg da får disse Jehovas vittner til å lese det her, så sier jeg til dem at nå har jeg hørt dere legge ut fra Bibelen om budskapet deres. Jeg har ikke hørt ett ord om Jesus. Jeg har ikke hørt ett ord om evangeliet. Jeg har ikke hørt ett ord om frelse. Jeg har ikke hørt ett ord om oppstandelsen. Jeg har ikke hørt ett ord om å holde fast på dette. Men man bruker skriftene til å... Du kan få den boka til å si hva som helst. Men her får du på en måte startskuddet. Jeg overgav til dere det første, at Kristus døde for våre synder etter skriftene. Forsoningen. Hans stedfortredende død. I det ligger et behov av en frelser. Jeg i meg selv er fortapt uten dette. Men det er ved troen på dette, at jeg omfavner dette, at jeg blir rettferdiggjort av tro. Jeg blir ikledd Guds rettferdighet. Og ved å holde fast på det, blir værende i dette, så ved dette evangeliet blir du frelst. Så er det det å si at hvis Jesus sto opp fra de døde, da er han også det han sier han er. Veien, sannheten og livet. Da er det også sånn at alt Jesus sier om Guds ord er sannhet, og Jesus trodde på skriftene. Mer enn noen teolog jeg har møtt. Er det ikke derfor dere farer vill, fordi dere ikke kjenner skriftene? Loven, profetene, skriftene, det er meg det handler om. Jesus kaller skriftene, og Guds ord, han sier, og skriftene, Guds ord kan ikke gjøres ugyldig. Jesus kaller skriftene for Guds ord. Så Jesus sitt bibelsyn blir åpenbart gjennom alt han sier, og er det noe Jesus driver med i sin forkynnelse i evangeliene, så er det gå for skriftene. Så jeg er forpliktet til å ha det samme bibelsyn som han. Så der får du dominoeffekten, kan du si, at det ene tar det andre. Men den frelsende troen, det er troen på Jesu Kristi oppstandelse. Er vi med på det? Så ja, ut fra det som står her og andre skriftsteder også. Men i hvert fall når jeg sa dette til de Jehovas vitner, for det første, de ble jo sjokkert når jeg sa, har dere i deres bibel noe som heter 1. Korinter 15? De trodde jo ikke at jeg var kristen, ikke sant? For jeg så ikke sånn ut. Nei, jeg vet ikke. Ligner mer og mer, forhåpentligvis, på en kristen. Nei, jeg vet ikke hva de tenkte, men liksom... hvorfor bringer dere ikke... Paulus sier dette er det første han gir til folk. Så her er det ikke lavterskel heller. Skjønner du hva jeg mener med lavterskel? De går rett på å sprenge bomba med en gang. Vet du hva vi tror på, eller? At Jesus Kristus døde for våre synder etter skriftene, at han sto opp fra de døde. De sprenger bomba, og der alt annet du sier etterpå er peanuts i forhold til dette. Er du med? Det verste du egentlig kan forkynne, dette kommer jeg til litt sånn i argumentasjonen litt senere i dag, da. men liksom, det var konspirasjon. De ønsket å lage en religion for å skape seg makt. Da hadde de aldri funnet på et så absurd kriterium å tro på oppstandelsen, hvis målet var å få folk med i denne bevegelsen og få penger deres. Du finner på noe som er så absurd å tro på, at det er helt, helt irrasjonelt meningsløst, hvis du skjønner. Så det kommer jeg til litt senere her, den argumentasjonen. Men de ble jo irritert, og jeg vet ikke om jeg kan si at jeg skjønte dem, men jeg skjønner dem på et vis, da, for jeg hadde jo satt dem fast gjennom skriftene, hvis du skjønner. Så som Apollos gjorde i Korint, ikke sant? Overbevist ut for skriftene. Så de spant av gårde, og siden så har ikke jeg sett dem, da. Men det er bare dette fenomen at du kan bruke skriftene til å nesten si hva du vil. Tilbake til det jeg begynte med, 1991. Jeg sitter i den brune simkan til mora mi, som jeg hadde lånt da, var i Oslo. Da hadde jeg blitt sammen med kona mi, så vi var ikke gift på den tiden, men hun var og skulle ordne et eller annet. Jeg satt i bilen og ventet, sånn som jeg fortsatt har for vane. Og så hadde jeg Bibelen under solsetet. Og så hører jeg, husker du jeg sa i stad, talsmann den hellige ånd. Han skal ta mitt forkynne for dere, mindre om det jeg har sagt dere. Så hører jeg, fokus i forkynnelsen er oppstandelsen. Og jeg slår opp i Apostlenes gjerninger, og går gjennom hele Apostlenes gjerninger, for på den tiden her har jeg vært en kristen i par år. Og, kom inn i en setting hvor Guds ord bodde rikelig. Så jeg visste jo alle disse, du vet at Apostlenes gjerninger, 28 kapitler, men det er 24 prekener. Har du telt prekenene? 24 prekener. Så du får tak i hva det kristne budskapet er, så les Apostlenes gjerninger. For der forkynnes det.
Og det jeg ser da, det er, vi kan bare vise, som jeg sier, vi hopper litt, litt fram og tilbake her, men ta opp apostlenes gjerninger her. Hvor Lukas har skrevet apostlenes gjerninger, og han skriver da i vers 1-2. Det første skriftet skrev jeg Theophilus om alt det Jesus begynte å gjøre og lære, inntil den dagen da han ble tatt opp etter at han ved den hellige ånd hadde gitt befalinger til de apostlene som han hadde utvalgt. Og så står det videre. For dem, for disiplene, viste han seg selv også levende etter sin lidelse ved mange ufeilbarlige bevis. Han ble sett av dem i 40 dager og talte om de ting som hører Guds rike til. Viste seg for dem med ufeilbarlige bevis. Her snakker vi ikke om at troen bare er, ja, det er det du tror, ja, kanskje, kanskje ikke. Nei, de snakker om bevis, ufeilbarlige bevis. Og det du vil se utover apostlenes gjerninger, dette er spydspissen hver gang evangeliet blir forkynt. Judas hengte seg, de trenger en ny apostel, ikke sant? Velger Matthias og han andre, ikke sant? Og loddet falt på Matthias, var det vel? En av disse som har fulgt oss skal være vitner sammen med oss om hans oppstandelse. Så utover apostlenes gjerninger, så det er derfor jeg har sagt i leseplanen, les noen greier i apostlenes gjerninger. Men du vil se fokusen da. Hva er det som gjør at folk blir frelst? Nei, da kommer han til oppstandelse fra de døde. Da blir de religiøse gærne, fariserne. Da får du motstand fra hedningene på Areopagos, da de hørte om oppstandelsen fra de døde, spottet noen, men andre sa dette ville vi høre mer om. I apostlenes gjerninger 5, med stor kraft avla disiplene vitnesbyrd om Herren Jesu Kristi oppstandelse. Så tegn og under følger i kjølvannet av denne fokusen. Så oppstandelsen fra de døde, for 1. Korinterbrev 15, som vi startet på kapittel 1, da, og nær kapittel 15, vers 1, 2, 3, 4, 5, så fortsetter Paulus at hvis Jesus ikke sto opp fra de døde, så var vår tro uten innhold. Vi fremstår som løgnere. Vi er det mest idiotiske av alle mennesker, hvis vi hevder at Jesus har stått opp fra de døde, og han ikke har gjort det. Så dette er, hele den kristne tro står og faller på dette faktum eller falsum, om Jesus sto fra de døde. Så en kristen tro uten hans oppstandelse, det er ikke en kristen tro. Og så har jeg lagt merke til, vet du, at det er kry av kristne som ikke tror på oppstandelsen. Nei, det er ikke riktig. Jeg har hørt en rockesanger som satt på intervju på NRK og sa, nei, uvesentlig om han sto opp eller ikke. Er det uvesentlig? Det er jo det alt tro henger på, ikke sant? Så dette preger også opinionen i Norge når det gjelder forståelsen av den kristne tro. Men jeg skal ikke ta deg gjennom alle disse kapitlene i Apostlenes gjerninger. Det er bare introen til det jeg skal si litt om. Da. For jeg sa det at på den tiden her, 1990-91, så var jeg, i likhet med alle andre i min hjemmemenighet på den tiden, vi spilte drama. Vi var ute og vitna. Jeg var i Estland, jeg var i Romania flere ganger, jeg var i Belgia. Jeg var i Trysil, spilte drama, sto i Oslo, hoppet og spratt. Jeg har spilt alle roller, jeg vet du, i dramastykket, bortsett fra Eva. Jeg har spilt Satan, jeg har spilt Gud, jeg har spilt Djevelen, jeg har spilt The Business, men jeg hoppet og sprettet. Og hver gang noen skulle si noe fra liksom vittnet, for da samlet folk seg, da hadde musikk, ikke sant, og så jo hei, og så samlet folk seg, og så skulle man si noe. Og det man ofte formidlet, i hvert fall i den settingen, dette er jo liksom veldig kulturelt, og det er jo ikke sånn nå lenger, jeg bare sier hvordan settingen var da, at de kristne hadde et veldig behov for å si hvor herlig det var å være frelst. Amen, altså! Du må bare bli frelst, altså, det er så herlig å være frelst, du må altså! Halleluja! Smatting, halleluja, herlig å være frelst, du må bli frelst, du må bli frelst altså, det er så herlig å være frelst, er du med? Og det er herlig å være frelst, for min fred, min glede. Men var det det Paulus forkynte, var det det de forkynte de første kristne? Nei, de forkynte det her, Jesu Kristi oppstandelse, for i det ligger det dynamitt. Guds kraft i frelse, hvor er kraftsenteret, episenteret, det er hans oppstandelse. Ikke hans død, selv om den er helt nødvendig. Det viktigste budskapet i den kristne tro, det er hans oppstandelse fra de døde. Vel, nå hiver jeg opp mange ting her. Jeg lokker det nå, og så bare vise deg en annen ting her, som,
som kobler litt dette som Snorre snakket om, Guds rike og hvor vi er nå og hvordan du ser ut, bare så du forstår posisjonen vår i denne kampen. For jeg sier at vi er i en kamp, ikke sant? Og det er et angrep mot troen. Men da er det Jesus her, forsoningen. Han dør på korset, som jeg sier, hans død, begravelse og oppstandelse. Så hva er det som skjer når Jesus dør på korset? Nei, da, du kan si at det blir skapt en ny bolig for menneskeheten. For før Jesus dør, så er alle mennesker fanget av synden og døden. De er i mørket i denne verden. De blir fremstilt som syndere i kraft av det første menneskets valg, og også i kraft av sine egne valg. Så blir Jesus født under det, dør for all den synden som er i Adamslekten, og så blir Jesus reist opp fra de døde. Hva skjer når Jesus blir reist opp fra de døde? Det skapes en ny bolig for menneskeheten i ham, i Kristus. Hvis vi snakker om Guds rike er flere ting, men Guds elskede sønns rike, det er det området som er i Kristus. Dette er jo usynlig. Så han selv er vår fred, han som har gjort dem begge til ett, hvem begge, jøder og hedninger, brutt ned skilleveggen, revet ned et gjæret fiendskap som står mellom jøder og hedninger. Dette gjorde han da han i sitt kjød avskaffet fiendskapet, det vil si budens lov som er i forskriftene, for i seg selv å skape et nytt menneske av de to, og på den måten skape fred. Så når Jesus har stått opp fra det døde, og dette er jo det som skjer utover i apostlenes gjerninger, denne flyttegreia som skjer i apostlenes gjerninger, og som vi er en videreføring av, det er at mennesker kommer seg over fra et område til et annet ved å bøye seg for det korset, ta imot det budskapet om hans død, begravelse og oppstandelse, og de blir fridd ut av mørkets makt og satt over i Guds elskede sønns rike. Så ikke bare har vi blitt satt over i Guds elskede sønns rike, men Guds rike har også kommet inn i oss. Vi er i Guds rike, og Guds rike er i oss. Han oppreiste oss sammen med ham, satte oss sammen med ham i den himmelske verden i Kristus, Jesus. Så dette er på en måte den evige hensikten som har vært fra Adam og Eva frem til Jesus kommer og fullfører frelsesverket, så blir her Guds familie til på en måte. Guds familie, Guds barn, barnekåret, han i oss, vi i han. Vi er fridd ut av verden, satt over i Guds elskedes rike, og så er vi sendt inn i verden igjen som ambassadører fra et annet rike. Så jeg tilhører ikke, jeg er mer enn noe annet enn himmelsk borger. Så når jeg trenger visdom, trenger ressurser, så ber jeg til min, så sender jeg en melding til hjemlandet. Bruker det. Tar en telefon til kongen i mitt hjemland, utenriksdepartementet, og så får jeg ressurser. Vel, hvordan ser det ut da? Det er bare, jeg tar dette veldig, veldig kjapt for så vidt da, men kapittel 2 her, så kommer åpenbaringen, eller hva skal jeg si, definisjon eller visualiseringen av noe som er usynlig. For dette er Guds menighet. Guds menighet på jord ser sånn ut. Og du er inne her et eller annet sted. Hvor på den kroppen du er, det vet ikke jeg. Men det er jo det som er noe av målet her da. At man oppdager kall, tjeneste, finner sin rolle, begynner å tjene de andre som er her med det man har. For det er den måten du fullfører kallet ditt, og Kristi kropp, menigheten, vokser på. Så derfor er dere ikke lenger fremmede utlendinger, men medborgere med de hellige. Dere hører til Guds husfolk. Dere er bygd opp av apostlenes og profetenes grunnvoll, og Jesus Kristus selv er hovedhjørnesteinen. I ham, i denne nye bygningen, i Kristus, blir hele bygningen føyd sammen, og den vokser til et hellig tempel i Herren. I ham blir også dere bygd opp sammen med de andre til en bolig for Gud i ånden. Så dette er kirka, ikke sant? Dette er hvordan kirka ser ut, åndelig sett. Og den som har sønnen, er født på ny, han og hun er inne her sånn. Jeg nevnte den kampen som vi står i, og Efeserbrevet kapittel 6 og vers 10-12 nedover der, så står det om den. Og det er litt det jeg skisserte her, at kristne har alltid hatt en rustning. Dette er jo noe Paulus skriver, Efeserbrevet ble skrevet år 60-61-62 fra Rom. Og han promoterte, forkynte om denne rustningen, som jeg bare vil da peke litt på at det er den som på en måte, den er helt essensiell i forhold til å bevare troen og fullføre løpet.
For angrepet er i forhold til troen, som jeg sier. Det er et angrep på denne troen. Og da i hovedsak Jesu Kristi oppstandelse. For får du tatt den, så raser alt. Så bare for å annonsere litt, jeg driver fortsatt og innleder til det jeg skal... Jeg bruker lang tid på å innlede, vet du. Men det jeg skal vise deg, skjønner du, jeg skal gå litt inn i den apologetiske verden, på den banehalvdelen som heter menneskelig visdom og forstand, forskning, historiekunnskap, og vise hvordan oppstandelsen fra de døde er forankret i historievitenskapen. Vi leste Lukas, at Jesus sto opp fra de døde med ufeilbarlig bevis. Kan vi i dag finne noen av de bevisene? Ja, det var ikke mange som var veldig interessert i å høre om det her. Men for meg som lever i et intellektuelt samfunn hvor det er der angrepet er, så er dette et kjempeforsvarsverk mot den promoteringen som kommer. Eller agendaen som kommer. Nå hiver jeg opp bare, men jeg bare sier, gir deg noe av denne rustningen her nå. For vers 10. Til slutt, mine søsken, bli sterke i Herren og i hans veldige kraft. Så dette er ikke en styrke du tar deg til. Det er noe Gud har gitt deg som du kan kle på deg. Ikke sant? I Herren og hans veldige kraft. Hva er den rustningen? Ta på dere Guds fulle rustning, så dere kan være i stand til å stå imot. Bli stående, ikke sant? Holde fast på. Ikke bli ledet bort fra. Ja, bevart, ikke sant, disse uttrykkene. Stå imot djevelens listige angrep. For vår kamp er ikke mot kjøtt og blod, men mot maktene, myndighetene, mot verdensherskerne i denne tidsålders mørke. Det er tidsånden, vil jeg si. Tidsånden, som alle kristne i dag, hvis du står for noe, merker. Ikke sant? Ondskapens åndelige herskare i det himmelrommet. Så kommer det her. Ta derfor Guds fulle rustning på, så dere kan være i stand til å stå imot på den onde dag, og bli stående etter å ha vunnet seier i alle ting. Jeg sa det, Paulus sier, han har stridd en god strid. Han har fullført løpet. Hvordan kan en strid være god? Nei, for seieren er allerede vunnet. Du blir bare stående i den seieren han har vunnet. Så det er ikke sånn... Og det her er en nøkkel til å skjønne, altså det er der du kan kle på deg Guds fulle rustning og bli stående på den onde dag. Bli stående. Stå fast. Bli stående. Så kommer rustningen her. Stå derfor fast med sannheten om livet. Hør nå. Alle disse punktene som her er rustningen, sannhetens belte, rettferdighetens brynje, frelsens hjelm, åndens sverd, troens skjold, ha som sko på føttene den beredskap som fredens evangelium gir. Det er liksom den rustningen som kommer. Hør hva jeg sier nå. Alt i rustningen er Guds ord. Alt i rustningen er det Guds ord sier om deg. Så vi har jo hørt det her tidligere her. Du nevnte, sier om seg selv det Guds ord sier. Det er på en måte en aktiv måte du kler på deg rustningen. Tenke de tankene som Gud har om deg. Bevarer ditt sinn, ikke sant? Og på forskjellige måter. Så jeg skal ikke inn og undervise for mye om alle disse punktene, men vi kunne gått inn og sett hva hver og en av de er, og du vil se at alt sammen er Guds ord. Det er Guds ord alt sammen. Så nå har jeg annonsert nok i forhold til hva jeg tenkte jeg skulle gjøre, så resten av dagen i dag blir på det her. Er det greit at jeg tar en runde på det her? For det er ikke ofte at man i kristne sammenhenger underviser på den banehalvdelen som heter menneskelig forstand og historiekunnskap. Som regel, i hvert fall i den settingen jeg kommer fra, litt mer sånn karismatisk frimenighetssammenheng, så har man en over, hva skal jeg si, det er ikke en slags negativt i det, fordi at dette er noe Paulus også sier. Han sier, siden det var Guds visdom at verden ikke skulle kjenne Gud ved sin egen visdom, var det også Guds rådslutning å frelse dem som tror ved forkynnelsens dårskap. Så det er noe dåraktig i evangeliet, ord om korset, hans død, begravelse og oppstandelse. Og Paulus sier videre da, i 1. Korinther 2, da, min tale og min forkynnelse var ikke med overtalende ord fra menneskelig visdom, men med ånds- og kraftsbevis for at deres tro ikke skulle være grunnet på menneskelig visdom, men på Guds kraft. Og så i hovedsak så driver kristne, så som jeg ga mitt vitnesbyrd i forrige time, det er i ånd og kraft, ikke sant? Jeg vitner om at jeg har møtt han.
Det er ikke noe vitenskap. Ja, det er ditt syn, Arel, det er det du opplevde. Vi kan ikke ta det for god fisk. Jo, de første kristne forkynte på den måten. De var vitner om det som de hadde sett og opplevd, og de forkynte med ånd og kraft. Så Paulus sier her at det er en kontrast da til den menneskelige visdommen. Så tenker jeg da at er det da sånn at vi ikke skal prate noe om det som har med vitenskap eller historiekunnskap eller det rasjonelle? Og det blir feil, skjønner du. For Paulus i Romerne kapittel 1 sier at det som kan vites om Gud ligger åpen for dem, for skaperverket beviser hans eksistens. Der har du en dør inn i det rasjonelle, fornuftsmessige, som tar deg til Gud. Og det er den døra jeg går inn resten av dagen. Så der har du alibiet mitt. At det er lov til å prate litt sånn intellektuelt også. Så da nå er jeg ferdig med introen. Nå er jeg ferdig med introen. Beklager altså, men var det greit at jeg må liksom zoome meg inn til greia her. Nei, da er det på en måte... Jeg har et uttrykk som jeg kaller for gutteromsateismen. Og hva er gutteromsateismen? Nei, det er det som unga dine møter på skolen fra de ufrelste. Det er folk som har sittet på YouTube og funnet ut at vitenskapen har bevist at Gud ikke finnes. Og det med Jesus er bare en myte. Jeg tror jo på julenissen nå. Er du med? Det er litt sånn som det var på Jessheim da. Men i dag er det nesten enda mer, for at de plukker seg læremestere. Så her har du en som heter Robert M. Price, så nå slipper jeg til han. Han er jo selvfølgelig en ateist som ikke tror på Jesus, og har følgende å si. Så nå slipper jeg til angrepet. Her er en pil, så skjønner. I think that there are historical precedents and ingredients for the Jesus story, but I just don't see evidence of a real historical Jesus like there was, let's say, a historical Caesar Augustus about whom many of these same stories were told. But there's a historical figure who has been mythologized. I think Jesus is myth and fiction all the way down. Ja, det finnes ingen bevis for en reell historisk Jesus. Ikke sant? Akkurat som det ikke finnes bevis for alver, eller engjørninger, eller spagettimonstre. Er du med? Og dette preger gutteromsateismen og opinionen i Norge, for dette er veldig politisk korrekt å si. Det må vi forstå. Så, men hva sier historien? For at historie er også en vitenskap. Historievitenskapen, her får du definisjonen av hva historievitenskapen er. Det er beretningen om det som har skjedd, og det vitenskapelige studiet av det som har skjedd. Hovedsakelig den menneskelige historien som er basert på skriftlige kilder. Så det er en vitenskap som ikke er absolutt, sånn som mattevitenskap. Det er vel den eneste vitenskapen som er absolutt, ellers så er de andre litt mer vage. Så historievitenskapen er da, her har du Store norske leksikons definisjon. Så jeg går nå inn på den banehalvdelen, den akademiske banehalvdelen, og skal se på Jesu Kristi oppstandelse på den banehalvdelen. For dette er fundamentalt for en kristen å få tak i, at Jesu Kristi oppstandelse er ikke bare noe jeg tror og innbiller meg og har opplevd, det er fundamentert i historievitenskapen. Det var da veldig til påstand. Ja, men jeg er litt sånn på krigsstien her, for nå blir jeg 59 til sommeren, og jeg er litt lei, jeg skjønner du. Jeg er litt lei av det som blir fremstilt. At troen er så idiotisk og dåraktig, og er så svak i dere selv. Nei, den som virkelig er sterk, det er den kristne som står for noe, kan jeg si. Og hvis du går inn på alle de vitenskapelige områdene som finnes i verden, universets tilblivelse, finjusteringen av universet, det at alle mennesker har en moral, selvbevisstheten, DNA i alle molekyler, alt tar deg til en tro på Gud. Det mest rasjonelle er at det er en skaper bak. Men det blir fremstilt som at alt dette lagde seg selv ut fra ingenting. Og det blir fremstilt som rasjonelt, og det er jeg litt lei av da. For det er ikke sånn. Men jeg skal ikke ta alle disse andre områdene, vi skal kun ta dette som om Jesu Kristi oppstandelse. Og da er det sånn at under antikken, da, antikken det er jo tidsperioden fra år 1000 før Kristus og frem til år 476, hvor Roms fall, da, sier man, er rundt 476, så levde det jo en del personer i den tiden som mennesker tror på i dag. Tror har levd. Julius Caesar, Sokrates, Alexander den Store. Og hvordan kan vi vite at de har levd? Nei, det var ikke noe Facebook på den tiden, det var ikke YouTube, det var ikke nyheter, det var ikke aviser. Så historien om disse ble skrevet svært lite i samtid. Som regel gikk det flere århundre før historien om disse personene ble skrevet. Julius Caesar,
Han skrev, nå tar jeg dette bare i kontrast til det som har med Jesus å gjøre. Det skal vise deg at Jesus sin historisitet, ektheten av at Jesus har levd, er vel mer dokumentert enn noen andre historiske personer i hele antikken. Men la meg ta Julius Caesar. Caesar skrev selv blant annet om militære kampanjer i Europa. Litt grann liksom. Cicero, en historiker, levde samtidig, skrev brev som omhandlet Caesar. Men det var først Plutark og Suetonius som skrev om Caesar først 150 år etter hans død. Appian, Cassius og Nicholas skrev om Caesar 250-300 år etter hans død. Og dette tar vi som historiske, troverdige kilder, at disse er historiske personer. Så som Sokrates, han skrev ikke noe selv. Skrev ingenting. Ingen samtidig dokumenterte nøyaktig hva han sa. Plato, hans elev, skrev en del som gjør at vi får en idé om Sokrates. Det gjorde den etter at Sokrates var død, ikke sant? De tidligste kopiene vi har av ting som er skrevet om Sokrates er flere århundre yngre enn han selv. Likevel er det ingen som stiller spørsmålstegn ved om Sokrates har levd, ikke sant? Så Alexander den Store da. Det var ingen samtidig førstehåndskilde, ingen skrev samtidig som Alexander den Store levde. Historikere baserer seg på tredjehåndsinformasjon som dukket opp 300-400 år etter Alexanders død. Både Julius og Alexander var erobrere, de inntok ting i Romerriket, så det er en del eksterne kilder som bekrefter det skrevne materialet. Ikke sant? Så jeg bare prøver her å vise at de personene som vi mest tror har levd i antikken, de kan dokumenteres på denne veldig svake måten som jeg nå har gjort. Men ingen stiller likevel spørsmålstegn. Så har vi en fyr her nede. Det er en fyr. Spørsmålstegn, hvem er dette? Nei, jeg bare leser, for det er for å korte ned tida, så jeg strukturerte det. Hva med en ukjent fyr i utkanten av Romerriket? For Judea, vet du, det var på engelsk outback, det var liksom bakgården i Romerriket. Ble du sendt dit som en Pilatus eller disse andre som var landshøvdinger her, det var liksom nedlag, da var du på vei ned i karrieren. Hvis du ble sendt til Judea, det er helt utenfor, helt i grensen av Romerriket, ikke sant? Det var mye bedre å bli prokonsul på Kypros eller Kreta. Da hadde du det bra. Mens i utkanten er det stridigheter, ikke sant? Vel, hva med en ukjent fyr i utkanten av Romerriket? Han underviser, gjør tegn og under, blir omsider henrettet av staten fordi han hevder å være Guds sønn. 3 dager etterpå står han opp fra de døde og viser seg som levende for en rekke mennesker. Han blir tatt opp til himmelen, sender den hellige ånd til disiplene, og nå begynner de å forkynne hans oppstandelse og helbrede mennesker. Gruppen med disipler, 120, vokser til tusenvis, ikke bare i Jerusalem og Judea, men sprer seg til hedningene i hele Romerriket. Romerne prøver å stoppe veksten ved å forfølge de troende. Til tross for dette gjennomsyrer evangeliet etter hvert hele statsapparatet og blir til slutt den offisielle troen for hele Romerriket. Kan man forvente at noe av dette er dokumentert gjennom verdenshistorien? Det er jo dette som er verdenshistorien. Tror vi at dette skjedde av seg selv? Nei, det er jo dokumentert, og det er det jeg skal vise deg da. Men dette har du ikke hørt på noen gudstjeneste. Eller ungdomsmøte. Det er de som burde hørt dette her. Skulle du ha ungdomsmøte, er dette de bør høre. I stedet for å ha røyken og laseren. Selv om jeg er ikke imot røyk og laser da. Men alt hører med. Ikke misforstå meg. Unnskyld. Fint med røyk og laser. Men det kommer til å brenne opp, vet du. Nei, da er det også en sånn, noe som jeg personlig har møtt, og du sikkert også. Det er på en måte en tanke om at siden det står i Bibelen, så er det ikke sant. Så det dukker opp en sånn, finnes det andre kilder som snakker om Jesus? For hvis det er andre kilder som, de er ikke kristne, ja, da er de mer troverdige. Det er en tanke, og det er en underliggende antakelse av at de kristne er løgnere. Og da må vi forstå følgende, at hele det Nytestamentets skrifter, det ble til i løpet av en 50-årsperiode, skrevet av forskjellige mennesker som egentlig ikke visste om hverandres skrifter. Og de er skrevet som dokumentasjon av Jesu liv. De ble aldri skrevet for at de skulle være med i Nytestamentet. Vi skriver for at det skal være med i det Nytestamentet. Det Nytestamentets skrifter ble samlet først mot slutten av 300-tallet. Så disse brevene som vi har, evangeliene, det var separate skrifter som var dokumentasjon av Jesu liv og lære.
Og så på 300-tallet så ble det samlet, for der var det de første kristne, ikke sant? Som da samlet den beste og viktigste dokumentasjonen vi har om Jesus. Det samler vi til det Nye Testamentet. For vi tar selvfølgelig de viktigste, de tidligste kildene, de nærmeste kildene som kjente og hadde sett dette, vi dokumenterer gjennom disse skriftene. Så de ble heller ikke skrevet med den tanken at ja, dette er hellige skrifter. Nå tror jeg at de er inspirert av Gud, og at Gud vil at de skal stå der, stå i Bibelen. Men vi må forstå opprinnelsen til dem. For her har du, hør her nå, argumentasjonen for Jesus sin eksistens er kun basert på det Nye Testamentet selv, uten kryssreferanser til kilder utenfor. Det er påstanden, ikke sant? Påstanden preges av en forutinntatt misoppfatning om det Nye Testamentet, at det er én bok skrevet av kristne med en agenda, og derfor ikke til å stole på. Men hvis det er bevis utenfor Bibelen, ja, da er det virkelig bevis. Dette bunner i en uvitenskapelig tilnærming til hva det Nye Testamentet var og er. Det er det man kan kalle en anakronistisk betraktning. Du ser Bibelen, i dag så ser du Bibelen i et bakspeil og sier upålitelig. Og hopper over all historievitenskapen og den faglige tilnærmingen til disse skriftene. Så jeg skal ikke nå snakke om dette fordi at jeg tror på skriftene, eller fordi jeg er frelst eller født på ny. Nå skal jeg snakke som en ufrelst akademiker. Og det jeg kommer med til deg nå, det er det faktisk veldig få akademikere som er uenige i. Husker vi, vi leste 1. Korinter 15 i stad. Jeg overgav til dere de første ting, at Jesus Kristus ble begravet og sto fra de døde. Det er ingen, hør hva jeg sier nå, nå kommer jeg med noen veldig radikale påstander. Det er ingen ateistiske skriftlærde bibelforskere, for du må være klar over at når vi snakker om bibelstudie, tekstkritikk, så er de fleste ikke-kristne. De fleste som er i dette akademiske området, de tror ikke på Bibelen. De er bibelkritiske, tekstkritiske, og de har en karriere av å spy dette ut. Hvis du ser Discovery Channel, History Channel, hver påske så sendes det TV-programmer. The Real Jesus. Hvem var Jesus egentlig? Har du sett sånne programmer? Der har de hentet inn en haug av ikke-troende mennesker med en helt klar agenda. Og det tyter fram hvis du vet hva de faktiske forholdene er. Det tyter fram. Ja, han var en revolusjonær. Han ble korsfestet fordi han ønsket å gjøre revolusjon. Nei, nei, nei. Han ble korsfestet fordi han sa han var Gud. Det var jødene som fikk han korsfestet. Inri, ikke sant? Jesus Kristus, jøde. Men det Korinterbrevet fra hvilket år da? År 55. Det er ingen som er uenig i at dette ble skrevet i år 55. Hvordan kan vi vite det? For vi har historievitenskapen på vår side. Gjennom apostelens gjerninger så får du masse referanser til historiske hendelser. Da Gallio var landshøvding i Akaia. Når var han landshøvding i Akaia? Nei, da har du arkeologisk bevis. Claudius skriver til sin venn Gallio og sier fred være med deg, eller et eller annet. Det er en inskripsjon. Og på den inskripsjonen så ser du hvor lenge Claudius har vært keiser når han skriver dette. Og disse landshøvdingene, prokonsulene, eksisterte, hadde den rollen i 1-2 år, men da regner det ut år 50, 51, 52. Da var Paulus i Korint, da Gallio var landshøvding. Med andre ord, første og andre Tessalonikerbrev ble skrevet i år 50, 51, 52. Ingen er uenig i dette. Og Paulus sine skrifter, det er ingen som betviler hans eksistens, eller at han skriver oppriktig i det han formidler. Og Paulus skriver da i år 55, hvor er han da? Nei, da er han på tredje misjonsreise, apostelgjerningen 19, kommer til Efesus, er i Efesus i 3 år, der skriver han første Korinterbrev. Og han sier, jeg overgav til dere det jeg selv mottok. Paulus har mottatt noe, hva da? Denne creed, trosetning, jeg overgav til dere det første, det dere blir frelste, det dere står fast i, at Jesus døde for våre synder etter skriftene, han ble begravet, stå fra de døde. Dette er den første trosetning i den kristne tro, og den kan vitenskapelig datofestes til mellom 1-3 år etter at Jesus døde på korset. For Paulus mottok dette når han ble frelst. Og Paulus ble frelst fra 1-2 år etter at Jesus døde på korset. Så her har du, når du da går tekstkritisk, du trenger ikke å tro på Gud, trenger ikke å tro på oppstandelsen, trenger ikke å tro på noe av dette, men her når du går inn og ser tekstene, ser på det som det da opprinnelig var ment som, dokumentasjon, historiske skrifter, med den gå gjennom kverna for kritisk journalistikk, for å si det sånn,
så kommer du til at det budskapet om Jesu Kristi oppstandelse, det er ikke noe de kristne fant på i 3., 4. århundre. Det er det første de forkynner fra første stund. Dette vet jo vi som har lest Bibelen og tror på Jesus. Men nå snakker jeg til en ufrelst. Nå snakker jeg som en ufrelst akademiker, hvis du skjønner. Jeg er på den banehalvdelen. Men går det greit? Eller er det tungt, dette her? Ja. Jeg vet at det er mye. Men jeg prøver å jonglere og bale med det her. Men la meg da gi deg... Finnes det andre kilder? Jeg skal tilbake til det med Bibelen, men la oss nå bare se andre kilder på Jesus. Jeg nevnte her i stad litt sånn humoristisk, ja, jeg tror jo på Jesus da. Ja, hva mener du når du sier at du tror på han? Jeg tror at han har levd. Og så sier jeg, ja, det skulle jo bare mangle. For hør nå, Tacitus, han er den viktigste romerske historikeren. Og han skriver, nå har jeg liksom, ja, hvor er dokumentasjonen din? Annals, det er betyr årlige gjennomgang av regjeringstiden. Så Tacitus skriver jo dette sånn i det første århundret om disse keiserne, Claudius, Nero og Tiberius, ikke sant? Og da er det her i bok 15, kapittel 44 i Annals, så står det her om forfølgelsen som Nero gjør mot de kristne. Forfølgelsen fra Nero er i år 64. For å kvitte seg med ryktet la Nero skylden og utførte de mest utspekulerte torturmetoder på en gruppe som var hatet for sine styggedommer, kalt kristne av befolkningen. Høres ut som Jessheim. Men det er Rom da. Kristus, som navnet hadde sin opprinnelse fra, led den ekstreme straffen under Tiberius styret. For Jesus, ekstreme straffen, det er korsfestelsen, ikke sant? Han ble korsfestet under keiser Tiberius. Det er forankret i historievitenskapen. Så får du som liksom, jeg tror på julenis nå. Altså det er her jeg mener at, ja, historievitenskapen er på vår side. Kristus, som, ja, han led den ekstreme straffen, korsfestelsen. Under styre av hendene på en av våre prokuratorer, Pontius Pilatus. Og en veldig ondskapsfull overtro, som dermed ble kontrollert for en stund, det er oppstandelsen fra de døde, ikke sant? Brøt ut igjen, ikke bare Judea, den første kilden til dette onde, men til og med i Roma, der det alt av skyld og skamlige fra alle deler av verden finner veien og blir populært. Så dette budskapet, når er det det, når det er Rom? Rett etter pinsedag. For der var det tilreisende jøder fra Rom, ikke sant, som reiste tilbake, og Romemenigheten ble startet. Så bare å oppsummere hva Tacitus sier. En ikke-kristen, fientlig til evangeliet, fientlig til de kristne, fientlig til budskapet. Kristne tok navnet sitt fra grunnleggeren Kristus. Jesus døde og ble korsfestet under regjeringen til Pontius Pilatus. Han var regjert altså der nede i år 26-36. Keiser Tiberius år 14-37. Så her har vi historievitenskapen som datofester når dette skjedde, ikke sant? Henvisningen til den ekstreme straffen er henvisningen til korsfestelsen. Den ondskapsfulle overtroen henviser sannsynligvis til budskapet om oppstandelsen, og den oppstod i den romerske provinsen Judea. Mange mennesker hadde blitt kristne i Roma innen år 64. Så her har du den viktigste historikeren i Romerriket, i hele Roms historie, som vitner om Jesus og hva de kristne trodde på. Henger du på her? Hvor mange sånne har jeg? 9 stykker! Nå skal ikke jeg lese alle, for da går tida. Jeg bare tar Josefus, og så tar jeg de andre veldig kjapt. Men bare, jeg oppsummerer før jeg kommer til det. Hvis du ikke har noen Bibel, du har ingen evangelie, så har du likevel disse ikke-troende historikerne som bekrefter hele det Nye Testamentets lære om hvem Jesus er. Så her får man i hvert fall svar på, ja, finnes det kilder utenfor Jesus? Hva er det jeg driver med nå? Jeg driver og baker inn det deg og meg, bevare troen. Og troen er, ja, den er basert på Guds kraft, åpenbaring, nærvær av ham, men jeg har også et bein i historievitenskapen, ja. Og det gjør at min tro, om jeg da har en dårlig dag, og ønsker å gå bort fra Jesus, det skjer jo ikke, skjønner du. Det kommer jo ikke til, bare fantaserer jeg. Så er det likevel sånn at historien og rasjonelle tar meg tilbake til Jesus. Det er det jeg prøver på her. Å vise at dette er også trostyrkende for den som allerede har kommet til tro. Josefus, han var jo i utgangspunktet en jøde, eller var, han var en jøde.
som kjempa mot Rom. Egentlig han var en hærfører, eller befal i israelske arméen. Kjempa mot Rom, kan du si, når, i år 70, og du vet, Romerike med Vespasian og Titus liksom utraderte Jerusalem og så videre. Men så gikk Jesus Josefus over til fienden og ble en historiker. For han var jo også en jødisk historiker. Så han skriver her, i, det er på engelsk da, Antics of the Jews, jødenes historie, skrevet cirka år 80-90. Så skriver han, på denne, skriver han følgende. I det der skriftets testimonium, Flavinium, det er noen tall da, som definerer hvor dette står. På denne tiden var det en klok mann som ble kalt Jesus, og hans oppførsel var god, og han var kjent for å være sannferdig. Mange mennesker blant jødene og de andre nasjonene ble hans disipler. Pilatus dømte ham til å bli korsfestet og dø, men de som hadde blitt disiplene hans forlot ikke disipleskapet hans. De forkynte at han hadde vist seg for dem i 3 dager etter korsfestelsen, og at han levde. Følger var han kanskje Messias, som profeten hadde forutsagt underverker om. Og de kristnes fellesskap, oppkalt etter ham, har ikke forsvunnet den dag i dag. Dette er jo allerede så tidlig som det første århundre, og vi kan si det samme 2000 år etterpå. Så Jesus ble ansett som en mann med dyd og visdom. Både jøder og hedninger ble hans disipler. Han gjorde mirakler. Pilatus dømte han til døden ved korsfestelse. Ja, er det noen som ikke tror på det? Ja, gutteromsatistene, og 2 milliarder muslimer tror ikke på dette. De tror ikke Jesus døde på et kors. Hvorfor tror de ikke det? Nei, for en eller annen fyr, 600 år etterpå, skriver noen greier i noen huler, som ikke er fundamentert i historievitenskapen, på den måten som Bibelen er. Du må være klar over at alle religiøse skrifter i hele verden, buddhistiske, hinduistiske, alle religioner, Koran, ingen er forankret i historievitenskapen på den måten Bibelen er. Så Bibelen inviterer til å sjekke. Ikke sant? Så det er jo i det 15. året til keiser den og den, kom Guds ord til Johannes. I keiser Augustus dagen, når Quirinus var landshøvding i Syria, ikke sant? Hele verden. Så det er referanser til verdenshistorien hele tiden. Så Bibelen er ikke skrevet i en boble religiøse tekster. Nei, den er fundamentert i historien, som du kan få dokumentert med arkeologisk bevis hele veien. Så både Gallia er dokumentert i historievitenskapen. Pilatus er dokumentert på forskjellige måter. Så, ja. Men disiplene hans fulgte ham etter hans død. Disiplene hans hevdet at han viste seg levende for dem i 3 dager. Jesu disipler hevdet også at disse hendelsene oppfylte profetier fra det gamle testamentet. Så la meg bare Tallus, ikke sant? Han levde på 50-tallet, og han skriver, han er en jødisk historiker, som skriver om den formørkelsen som kom over hele Judea-området når Jesus ble korsfestet. Så dette finner du gjennom, og han er ikke en kristen, ingen av disse er kristne, det er det jeg prøver å si her da. Dette er ikke mennesker med en, du kan si de har ikke en agenda, jo de har absolutt en agenda å være mot de kristne, men selv motstanderne går god for Bibelen, det er det jeg prøver å si her. Så Marabar Serafion skriver til sin sønn, og at jødene, liksom, de drepte sin messias. Korsfestelsen, ikke sant? Plinius, den yngre, han var en romersk statsoverhode i Lille Asia, og snakker om de kristne. De prøver å gjøre motstand. Her har romermakten tatt over forfølgelsen. Det skjedde i år 64, ikke sant? Frem til det var det jødene. Men fra år 64 så er det romermakten som forfølger de kristne. Og de klarer det ikke. Så Plinius skriver til keiseren, jeg prøver å utrydde disse, for han holder til i Bithynia, da, Lilleasia. Jeg vurderte det nødvendig å få tak i den virkelige sannheten ved å torturere 2 kvinnelige slaver som var utnevnt diakonesser, men jeg oppdaget ikke noe utover fordervelse og overdreven overtro. Troen på oppstandelsen, vi må være klare over at det er det som snakkes om, ikke sant? Så personer i alle ledd og aldre av begge kjønn er og vil bli tiltalt, for denne smittsomme overtroen er ikke bare begrenset til byene, men har spredt seg gjennom landsbyene og distriktene. Det virker imidlertid mulig å kunne stoppe og kurere dette. Tydeligvis ikke, da. Så, ja, jeg må bare ta dette. La meg bare hoppe til, nå er det matpausa straks. Så jeg bare konkluderer før vi tar matpausa. Men her har du alle disse. Tacitus og Josefus, det er sannsynligvis sånn de så ut.
For det byster som lagd av dem. Disse andre bare tilfeldige romerske statuer som jeg har plukket for å koble til et navn. Så at det estetisk ser litt bedre ut da. Ni ikke-kristne kilder bekrefter så å si hele det Nytestamentets lære om Jesus. I tillegg til disse skriftene, så har vi samtidig fra de første kristne, du vet apostlene, Peter, Jakob, Johannes, og så var det Rom som ble, da Paulus kom dit etter hvert, Peter, ikke sant? Så var det på en måte kirkefedren begynte å ta over. Så du har en lang, lang rekke av kirkefedre som overlapper hverandre, og hør hva jeg sier nå. Alle disse kirkefedrene refererer til og henviser til de nytestamentlige skriftene som på denne tiden alle eksisterer og er i omløp. Men de har ikke blitt samlet til en enhet, men de er av disse kirkefedrene definert som inspirerte skrifter. Og da er det noen kriterier. Hva da? Det skal være skrevet av en apostel, eller en som kjente en apostel. Det må være skrevet i samtid. Og det må inneholde en lære som alle kristne er enige om. Og en del sånne kriterier som gjør at du fjerner masse apokryfiske skrifter som du får spørsmål om fra gutteromsatister. Ja, hva med Thomas evangeliet? Hva med Marias evangeliet? Hva med Barnabas evangeliet? Nei, dette er forfalskninger som er skrevet i etterkant. Så du har på en måte en dokumentasjon eller en slags forklaring på dette da. Hvorfor den Bibelen vi har? Hvorfor disse skriftene? Nei, for de har gått gjennom kverna hos disse første kristne. Dette er inspirerte, troverdige skrifter skrevet av øyenvitner. Er du med? Og det er dette som er samlet i våre nytestamentlige skrifter. Disse som jeg her har nevnt, de er jo ikke-troende tredjehånds kilder som er motstandere av den kristne tro. Så hvor kraftigere blir ikke da når du får tak i hva de som så og opplevde dette, og dokumenterte gjennom skriftene? Og det er det vi kommer til etter matpause her, men jeg må bare gi deg en som da er kanskje en av verdens mest kjente ateistiske tekstkritikere. Han heter Bart D. Ehrman, jeg vet ikke om du har hørt om han. Spyr ut bøker i USA og får folk til å forlate troen. Hva skal jeg si? Folk som kanskje ikke har hørt denne undervisningen eller kjenner kunnskapen her. Men han er ateist, amerikansk forfatter, tekstkritiker, professor i religionsvitenskap og så videre. Han har skrevet en rekke populærvitenskapelige og akademiske bøker om Jesus og tidlig kristendom. Og det er sånne som han som blir spurt når de skal lage en dokumentarfilm om hvem Jesus egentlig var. Og da må du, hvor kommer han fra? Han kommer fra et strengt, religiøst, lovisk setting, hvor han sannsynligvis aldri har kjent Gud. Men når han da blir mer voksen, begynner å studere, så blir dette opprøret en motstand mot evangeliet og Jesus og de kristne, og han har laget en karriere av å få folk til å forlate troen. Det er det som er litt sånn. Det vil han nok innrømme selv også. Men hør hva han sier. Dette er det siste, så det er bare et inntrag på ett minutt. Men hva sier han? Hva sier en ateistisk, ikke-kristen, skriftlærd om Jesus? In the crowds you all run around with, it's commonly thought that Jesus did not exist. Let me tell you, once you get outside of your conclave, there's nobody who, I mean, this is not even an issue for scholars of antiquity. There is no scholar in any college or university in the Western world who teaches classics, ancient history, New Testament, early Christianity, any related field who doubts that Jesus existed. The reason for thinking Jesus existed is because he is abundantly attested in early sources. I think that atheists have done themselves a disservice by jumping on the bandwagon of mythicism because frankly, it makes you look foolish to the outside world. If that's what you're going to believe, you just look foolish. Jesus did not exist. Det å si det, han er en myte. Du fremstår som en idiot. Det er ikke mine ord, det er en ateist til en annen ateist. Så dette er jo liksom bare første seg. Vi har jo så vidt begynt her, ikke sant? Men vi har 2 timer til. Vi skal gå inn. For at hvis Jesus levde,
Det vet jo vi selvfølgelig, men ut fra et ateistisk ikke-troende. Hvis Jesus levde, og disse skriftene handler om han, så blir det jo interessant å se hva de sier. Og når du da tar disse skriftene og kjører det gjennom en tekstkritisk kvern, sånn som du gjør med andre historiske skrifter fra antikken, så kommer det likevel fram noen hendelser som alle erkjenner har skjedd. Jeg skal gi dem nå, skal jeg gå inn i det etterpå. Jesus døde på korset. Han ble korsfestet. Han ble begravet i Josef fra Arimateas grav. Ingen som betviler det. Graven ble funnet tom. Svært få betviler at det ikke skjedde. Fra oss, disiplene hadde opplevelser hvor de opplevde, i hvert fall, altså vi bruker det uttrykket, de opplevde at de så Jesus etter hans korsfestelse. Ingen benekter det. Ingen benekter at de hadde opplevelser. Men noen sier, ja, det var hallusinasjoner. De innbilte seg det. Ja, det er greit. Men de hadde opplevelser hvor de så Jesus. Ikke bare individuelt, kollektivt. Flere ganger. Nummer fem, fra å være redde, livredde, sittende bak låste dører, så går de nå ut og forkynner frimodig at Jesus har stått opp fra de døde, og de er ikke redde for å dø. Dette er fem historiske fakta som alle er enige om. Hvordan forklarer du dette? Og da må du enten si, det skjedde. Jesus er Guds sønn, han sto fra de døde. Eller du må si, det er myte. Det er konspirasjon. De stjal kroppen. Det var tvillingbroren hans. Det er folk som tror det også. Og det er her, når du går tekstkritisk og ser analysen av disse teoriene, så ser du at alle faller sammen. Du sitter igjen med at det overveldende beviset, eller dette er en induktiv argumentasjon jeg skal kjøre, det er noe som heter deduktiv argumentasjon, og så er det en induktiv argumentasjon. Så i filosofien så er jeg jeg kjører det akademiske språket da. Så hvis du da ikke er med på at Jesus står fra de døde, så må du bortforklare historievitenskapen. Det er der jeg sier at den er på vår side. Da tar vi lunsj.